Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Super Smash Bros. Ultimate. Vi fortsetter på Classic Mode med de forskjellige karakterene, og i denne videoen så skal vi spille med... King K. Rool! What the... Ok, har vi litt forskjellige typer skins. Gull igjen og rosa. Vet du hva, jeg tror vi går klassisk. Klassisk grønn. Yeah. Der er den på... Der er den på bildet også. Charizard! Boom! Drop kuku! Han er både en bokser og en wrestler, han... King K. Rool. Holy shit! Kaster krona si, jo. Jævlig treig han er, da. Sakte. Fel! Dropkick! Dropkick! Pluss at han kjører og går med en sånn jetpack-aktig greie. Ok, ja. Bowser! What the fuck som er i toppen her? Helst ikke er det? Ew! Det er prinsesse, men det har et tryn... Nei, mannetryn... Ok, nei. Det er 2020. Det er 2021 er det nå. Det er 2021 jeg... Jeg skal ikke dømme. Ja! Tar jeg en røyk? Nei, det var ikke røyk, det. Oi, jeg skjøyte den bort til deg, jeg. Åh! Headbutt, han har seriøst mange wrestling... Wrestling og boksemanøver, altså. Det er to jævlig svære fyre mot hverandre her nå. Skulle heller vært en sumo-kamp der. Au! Fuck deg! Bodyslammeren, dropkick, headbutt. Body slam! Ready? Go! Go! Jeg vet ikke om den der gjør noe skade, men... Jeg digger det dropkick hans, ass. What the... Bitch. Yeah! Ready? Go! Ah, hvordan visste han at jeg skulle hoppe? Åh! Åh, daven døtte! Au! Fuck! Slutt å spam! Jeg håpet at han skulle bli, at han faktisk skulle falle ut der, og det gjorde han. Heldigvis var jeg nærme nok kanten. Og så her, vet du, det her er klassisk oppgjør. Det burde nesten vært siste fighten der. Ja, han gjør skade, var det jeg håpte. Donkey Kong, sorry, men denne gangen er det ikke helten som vinner. Eller kanskje det er det. Jeg har 74 skade allerede. Bare på et par slag. Da er vi nesten jeg tok han med opp i himmelen, holdt jeg på å si. Boom. Oh! Ha det. Åh, nesten. Åh! Ignorerte angrepet hans fullstendig, og... Yikes. Ja, nå blir det nok... Blir nok Master Hand og Crazy Hand nå, ja. 77,6 på Intensity. Jeg skjønner ikke hvordan jeg skal klare den der... Det er en challenge som gjør at du skal fullføre...
Classic moden på det høyeste på 9,9 eller noe. Det tror jeg ikke jeg kommer til å klare, ass. Dessverre. Må nesten bare samle opp masse sånne... Fuck! Ok. Damn. Må nesten bare samle opp en del sånne... Classic-billetter, og så... Ta det på det vanskeligste, og så bare bruke masse av de, rett og slett. Og klare det på den måten. Masse sånne continuous og... Mange continuous. Kom den ned! Sånn, ja. Nei, det ble Galleon. Ja vel. Ok. Ok, ikke spam nå da. Nei, faen. Tror ikke han skulle grabbe meg da. Shit. Jeg prøvde å bruke skjold, men jeg fikk ikke lov. Så vanskelig du kunne, synes jeg. Han er sur. Åh, fuck! Åh, daven. Åh, du tuller! Åh, yikes. Yikes! Shit. Scheisse. Åh, damn. Åh. Ei, for pokker. Han her var det vanskelig du kunne, ass. Var det et par slag til nå? Nei. Der. Han hadde en sånn sumo-feiring der. Smalt ene bein ned. Nice. 7,6 er bra da. Det er en bra intensity å avslutte på. Jeg vet du, her slåss Donkey Kong og Diddy Kong mot King K. Rool. Klassisk kamp det. King K. Rool. Plus Chansey. Plus Ramblin' Evil Mushroom. Ok, 1 million high score-ish. Det er ikke dårlig. Start battles with a fairy bottle. Heal when at least 100% damage is taken. Ja. Den er ikke dårlig. Start battles with Rambling Evil Mushroom. Spray opponents with it to reverse their controls. Såpass, ja. Det er litt... Det er ikke greit, ass. Ok, da har vi to karakterer igjen å spille med i Classic Mode. I neste video så skal vi ta med Isabel! Ja, hun skal vi være i neste video. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer... Super Smash Bros. Ultimate på kanalen, så er det bare å legge inn likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som er på kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Gjerne gjør det, for på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video. Ha det bra.